Ok, du opp den der her, så tar vi oss den. Dra opp, 5 minutter. Ja. Det er nok ikke så lenge før vi må ta. Det er ordentlig å ha i deg et komponent fra Bare. Ja, det er det. Fra Bare-fabrikken. Det hang seg sammen borti her. Det Kolda brenner jeg, sånn som far min før meg. Dag og natt går i ett, mila må bli ettersett. I en 14 dagers tid, brenner alltid mila mi. Jeg kolda brenner jeg, sånn som far min før meg. Da legger Per Ole på mer jord, som dere ser. Flott maskin. Den popper opp med Scania og den grammaskinen. Og så er det en del gode medhjelpere som jobber på, som man sier. På toppen av mila står Erling og graver.